Tilbake igjen her med en liten sånn sending med via min QuickTime player og videoinnspilling. Som sagt så har jeg ikke hatt mulighet enda å kunne sende slike direkte sendinger via min iPhone og Facebook-appen og til Facebook. Fordi det har ikke fungert siden lørdag 14. mai. Og i dag noterer vi oss at det er tirsdag 24. mai, og klokka er 22.43. Altså, det nærmer seg klokka 11. Og vel, nå har ikke jeg gjort noe særlig i dag. En del ting har jeg gjort. Jeg har sendt mail til Porsanger kommune angående den veien ned til Sjøsamestun med spørsmålet om det blir noe av at de skal gjøre noe med den veien. Jeg fikk for øvrig høre av mitt søskendebarn at det jeg trodde var gjort av Porsanger kommune ned mot Bringnes, den veien som går dit bortover, var ikke gjort av kommunen, med en av de som bor der, som har en sånn veiskap, en sånn som man kan feste til traktoren sin. Og det var han som hadde foretatt litt skraping av veien. Så med andre ord så har ikke kommunen gjort en døyt på de siste to årene, så langt meg bekjent. Eller det halvannen året siden i fjor sommer, og til nå når vi nærmer oss en ny sommer. Men jeg vet ikke hva forsvaret jeg kan vente meg av kommunen da, nå etter at jeg sendte mail nå i kveld. Vel, jeg leser her på NRK sin første side, nedringt av fortvilet gjeldsoffer, slår alarm om kraftig øke i forbrukslån. Vel, jeg var jo oppe i den situasjonen, i 2001, eller rettere sagt, det begynte å skje noe i 2002. Jeg var jo da separert og flyttet fra min daværende kone i Nedre Eiker og hadde flyttet til Sandefjord, hvor jeg fikk en sånn liten jobb gjennom noe som het Proff. Og jeg skulle da tjene ikke mer enn det jeg hadde lov til, ifølge det at jeg var uføretrygdet. Så de hadde beregnet lønningen min slik at jeg ikke skulle overstige den summen som jeg hadde lov til å jobbe. Nå visste jeg seg at jeg hadde hatt litt grann sånne honorar for at jeg var styreleder i borettslaget i Nedre Eiker. Nei, ja, i borettslaget i Nedre Eiker der jeg bodde på Vinnesbråten. Og så hadde jeg vel hatt litt penger. Jeg hadde tjent på tegninger og sånt for Norges Handikapforbund. Så til sammen når årsoppgjøret kom i 2002, så visste det seg at jeg hadde visst tjent en del kroner over det jeg hadde lov til. Og på den måten ble trygden min redusert til med 40% til 60%, noe som gav jo et kraftig utslag på økonomien. I tillegg måtte jeg betale tilbake det jeg hadde tjent over det tillatte. Så jeg fikk en stor økonomisk knekk. Nå tok jo NAV hensyn til, eller da Trygdekontoret den gangen, det var vel ikke NAV den gangen, hensyn til at jeg var blitt feilinformert av min arbeidsgiver og sånt, og beløpet her, den service som jeg måtte tilbakebetale, og de 40% ble redusert, eller det vil si det ble redusert til 40%. Så jeg fikk ikke den store belastningen som jeg i utgangspunktet hadde kunne fått. Men vel, det gjorde at jeg kom i gjeldssituasjon. Jeg hadde litt kredit og sånt, veldig lite egentlig, når man tenker på hva folk kan ha. Men det var nok til at jeg kunne etablere meg på nytt og få meg tak over hodet og innrede det som med mer eller mindre brukte ting. Men likevel kostet det en del. Og med den dårlige økonomiske situasjonen jeg havnet i,
Så søkte jeg om gjeldsrådgivning og sånt, men det var ikke skikkelig etablert i Sandefjord hvor jeg bodde. Så det skulle gå flere år før jeg fikk orden på økonomien og fikk nedbetalt den gjelda jeg hadde på, vel, ja, utgangspunktet nærmere 100 000 eller 70-80 000, men den økte jo med årene, og så lenge jeg var under sånn gjeldsbehandlingssystem, så måtte jeg bare la alt ligge i ro, og uten å gjøre noen ting med det. Men etter hvert så begynte jeg å betale ned på den gjelda, og det er vel først nå for et år siden, når jeg hadde betalt ned alt, det var bare noen 10-20 000 på et kreditkort jeg hadde enda gjenstående, men det er betalt. Så det forteller litt om at sånt noe kan man ha hengende på seg i mange, mange år, uten å komme helt ut av det. Nå fikk jo jeg etter hvert en del, 2-3 år, så fikk jeg tilbake trygden mitt til 100%, og jeg lever forholdsvis bra på det grunnlaget. Men akkurat det å ta noe sånn tilleggsarbeid eller noe sånt, det tør jeg nesten ikke, så jeg er veldig forsiktig med det jeg kan tjene ekstra, sånn at ikke det overstiger sånn som i 2001 gjorde for min del. Vel, det var nå litt om slike ting, når den da slår opp dette problematikken på NRK sine sider blant annet. Og her er det om en norsk sjøløve forvist til Kina. De har et av Norges farligste yrker. Det er noen som jobber ute i naturen og sånt. Og så har du da denne problematikken med at Reiner skal legge ned, eller Rygge lufthavn legges ned på grunn av at Reiner ikke vil fly lenger via Moss lufthavn. 1000 ansatte kan miste jobben, står det å lese. Og så er det snakk om da spesialstyrker til Tour de France, og vel skal ha bittet seksuelle kjennes mot godteri, psykiater. Han er som et barn, mener utviklingshemmet fanget har for lav IQ til å zone. Vel, det er snakk om en utviklingshemmede som da har forgrepet seg mot andre, hvis jeg forstår det rett. Vel, det er nå en del andre overskrifter her, som kanskje ikke er så aktuelle, men likevel, det er en del av nyhetsbildet. For jeg skal bla over på i Finnmark. Skal vi se, nå spratt opp litt her. Skal vi se om jeg får... I Finnmark. De skryter jo at de har fått så enormt oppslagstall og sånt, og folk bestiller da både nettutgaven og det ene med i Finnmark og Finnmark Dagblad i avis, og eventuelt i Finnmark og Finnmarken som e-avis. Det er et 8-ukers tilbud på 99 kroner, og det går som det suser ifølge oppslag de selv har skrevet om seg selv og sin høye aktivitet. Så har du her en sak, yrkesjåfør ble tatt i 127 kilometer i timen, og nå har meteorologen en kjempenyhet. Noe skal skje, står det å lese. Og så er det et bilde fra et strandmiljø, hvor enn det nå er det, tør jeg ikke si. Så har du flere slike i Finnmark oppslag. FRP ønsker uteservering av sprit. KrF ønsker kortere åpningstider. Vel, det er en sak som i Finnmark har blåst opp, men som ikke er en sånn plussak.
Og så har vi overgrepstiltatte samboer 20. Jeg ble sjokkert og overrasket. Vel, hva er det mer som er å se på disse sidene? Det er... Justisdepartementet inndrar kriminell 27-årings frikort ved årsskiftet, så der skjer det kanskje noe i anledning den saken. Det er jo da en KRL som har, han er vel schizofren, hva jeg har lest, eller av psykiske problemer, men ikke nok til at han kan bli innlagt eller noe sånt. Så her holder det på å skje noe at kanskje han må ta den straffen for handlingen han gjør som ikke han er helt bevisst på og forstår helt omfanget av ut fra sitt psykiske bilde. Skal vi se, her er noe annet. Det er også en plussak. Vi har et fantastisk fint kommunevåpen i forhold til Vadsø med den reinen. Jeg vet ikke hvilken kommune her det er snakk om. Og så er det også en plussak sammen for demenstilbud. Og så er det 33-åringen som har tiltatt for drap og mishandling av flere rein, mener han ble hundset av reinpolitiet. Det er jo den her rettssaken som foregår nå og skal være i 4 uker er det vel snakk om, og så har du foreslått å stenge fiskebruket. Ikke enkelt, men vi kan ikke tape eiernes kapital. Gud klamret seg fast til Bergeli flere timer, slik ble han reddet ned. Det er også en i Finnmark plussak, så da må du betale for å kunne se den. Og så er det også en i Finnmark plussak. Aina Blokk vil ikke på Stortinget. Men nå har jeg foreslått for Aina Blokk at hun bør lære seg denne muligheten til å drive med direkte sending på Facebook via iPhone eller en annen mobil som lar det seg muliggjøre. Så hun kan hver uke ha en direkte sending fra sitt ordførerkontor og fortelle litt om hva som har skjedd i forbindelse med den siste ukens aktiviteter. Og faktisk syntes hun om mitt forslag og ville tenke over det og se om det skulle la seg gjøre. Så nå får vi kanskje snart livesending med vår kjære ordfører Aina Blokk her i Porsanger, og det er vel kanskje om ikke den første, men den første kanskje ordføreren i Finnmark som sender direkte fra sitt ordførerkontor eller andre steder. Så det blir jo morsomt om hun ser den muligheten an og tenner på mitt forslag til henne. Vel, det var litt om ditt og datt, og noen overskrifter både fra VG, NRK, og fra i Finnmark. Så jeg vet ikke om jeg skal si så mye mer. Klokka er nå 22.56, og snart er det vel kveldsnytt. Så jeg takker for meg for den gangen, og håper på at du får en riktig, trivelig og søvnrik natt, og ikke går opp og pusler og tusler med alt mulig annet, men får en god natts søvn, spesielt for de som skal på jobb i morgen, og det er jo en del mennesker det da. Så jeg sier bare som vanlig, hei da, så høres vi.